får lyst på den der. Luka? Luka? Nei! Hjertelig velkommen, folkens, tilbake igjen til en ny episode av Randulle blir profinalen av hele showet. Og vi avslutter i Manchester, denne gangen i den blå delen av byen. For i dag så skal vi nemlig møte spilleren som var involvert i kanskje tidenes største kvinnelige fotballovergang på norsk jord. Men før jeg røper hvem det er, så vil jeg veldig gjerne at dere forteller meg hvilken sko som N'Golo Kanté foretrekker. Legg det igjen i kommentarfeltet, og en av dere kan vinne en goodiebag fra Adidas, og ikke minst et gavekort fra XXL. Vi har forflyttet oss fra stadion over hit til Adidas hovedkvarteret, og med oss i dag så har vi landslagsprofil og Manchester City-spiller Julie Blakstad. Hyggelig. Ligeså. Ser bra ut fra topp til tå. Det er Copa Sensei. Jeg er veldig fornøyd. De er veldig komfortable. Jeg stiller med mine Predator Edge. Jeg er også veldig fornøyd. Alrila utgave, begge to. Ja, vi må jo prøve ut. Absolutt. Så derfor har jeg forberedt en liten challenge. Første øvelse, det er meta. En av oss spiller en lang ball, og vi skal ta dempen deretter. Det som er viktig er bare å legge den til rette der du ønsker å ha den for neste touch. Ah! Det er egentlig bare kassa mi som er lagd av betong. Legg den opp, og så tar du en brasse. Ai! Ja, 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 ja. Å, Dream Team! Altså, det der er perfekt leveranse og perfekt utførsel. Kan jeg få kontrakt nå? Takk for økta. Det var en glede, men det skal også bli en glede. Sett seg ned og skravle litt mer. For du har jo, tross ung alder, en god karriere så lenge. Rosenborg og nå City. Altså, du kommer inn i en garderobe fylt av verdensstjerner. Altså, hvordan er det å og være litt ypplingen. Nei, man merker jo veldig det at du er ikke den som roper høyest kanskje helt i starten. Og det er mange sterke personligheter der, og så synes jeg etter hvert at man kommer veldig inn i det da. Og de har jo respekt for deg og hvis du viser respekt for dem. Til syvende og sist så er de jo bare en menneske de også, og det er en veldig fin gruppe, så trives veldig godt. Har du blitt mer volum på det etter litt erfaring på baken? Det kommer jo det, så naturlig. Men fra Rosenborg til City, jeg kan jo se for meg at det er en litt annen treningshverdag for deg også. Hva er forskjellene? Støtteapparat og anlegg og testing og monitorering av hvordan du føler deg før etter kamper, analyse, egne måltider, kokker, tilrettelegger for at du hele tiden skal være best mulig forberedt til trening og kamp. Og det går liksom en hel dag da, mens i Norge så er det litt mer den der folk har andre ting også. Det er en mer livsstil da. Ja, for det, altså, nå er jo Etihad stadion deres. Du skal spille der for første gang. Det tror jeg blir utrolig kult. Jeg gleder meg veldig til liksom, å kjenne på den atmosfæren og bare ta inn alle sansuttrykket da. Ja, nei, jeg tror jeg hadde choket en press. Jeg skulle til Kjærvold på Ekeberg. Det er min meritt da. Jeg fikk opplevelse, og jeg synes det var hyggelig. Ja. Men hva tenker du er viktig for å komme deg til det punktet som du er nå? Det var jo mange som pushet litt på at kanskje jeg skulle ta steg inn i toppserien tidligere enn jeg gjorde. Om jeg skulle ut utenlands tidligere enn jeg gjorde. Men samtidig så har det alltid vært viktig for meg å føle på at jeg er trygg i meg selv, og trygg på at jeg takler liksom det å møte litt motgang også. Fordi det er tøft å liksom sitte på benk og for det mentale så kjenner man veldig på det, så man må liksom være forberedt når man tar det steget ut da. For min del har det vært veldig viktig at det skal være en ting som jeg synes er riktig, og et tidspunkt hvor jeg føler at jeg er komfortabel. Så. Du er ung, vis kvinne til alder å være. Hva føler du er det mest strategiske å gjøre som ung og litt uerfaren? For min del var det liksom viktig å være tålmodig da. Og så er det jo litt å få den der balansen der i treningshverdagen med at du får liksom utfordret deg, men du skal jo føle på mestring da, så ikke liksom pushe noen ting bare fordi noen andre mener det, men at du må kjenne på at du er klar for det, og virkelig dette er det du har lyst til da, fordi at det kan være tøft, og det er på en måte annen kultur utenlands også, men for all del, man må tørre å pushe litt og gå utenfor komfortzonen, fordi hvis man skal bli best, så må man kjenne litt på det også, tror jeg.
og den er dårlig. Det er jo nivå, det her. Gi meg forbedringspotensial. Hva skal jeg jobbe med? Prøv å få sagt det. Og så er jeg så riktig. Jeg har tidligere vært på treningsøkt i Obos-ligaen. Der fikk jeg tilsnakk for. Det er ikke så ræva teknisk, men du orker ikke. Hva er det viktigste du gjør her nå? Balanse, sånn at det ikke blir sånn her. Og så sånn at ikke ballen kommer humpet tilbake til deg. Kjør! Nå går vi inn på det her. Arsenal og City kombinerer. Hvem står rett til slutt? Det er Arsenal! Ja da! Jeg tror du kunne vunnet mye på utsikringen. Ja, ja. Jeg bare snakker deg. Det er mitt verste måte. Oi. Du har jo prøvd deg som venstrebekk på landslaget. For det første var det mitt første seniormesterskap. Så det var jo veldig, noe du gledet deg veldig til å være en del av. Da. Og så er det når du får den smellen midt i trynet der. Det er jo et setback, og mediene er jo veldig på at dette var veldig dårlig, og forventningene var mye høyere enn det vi klarte å innfri. Så det er jo klart det påvirker jo en, og så kommer det på en måte nye sjanser ganske fort. Da. Så jeg føler jo det at man klarer å legge det bak seg, selv om de første ukene etter var veldig kjipe, spesielt det å komme tilbake til klubb hvor halve laget har vært med og vunnet. Det er jo klart at man merker den oppmerksomheten de har hatt, og når vi liksom skal sende inn de som er liksom inne igjen og trener, sender inn hilsen for å liksom lykke til i finalen. Og sånt, ja, den er litt småbitter. Ja, litt småbitter der. Men for alle, de er en flott gjeng, og jeg unner de i det de klarte. Men altså, du har jo kjent på mye forventningspress, vil jeg tro, allerede. Årets spiller, unge spiller sånn, i toppserien 2021. Hvordan er det liksom, å kjenne på liksom, press fra så mange? Jeg tror for min del alltid at det har vært liksom, jeg som har lagt det største press på meg selv. Og så har jeg støttespillere rundt meg som jeg lytter til og stoler på. Og det er liksom den kjernen jeg på en måte forholder meg til, og så får alle andre mene hva de vil. Til syvende og sist er det din egen oppfattelse sånn, som er viktig, da, for min del i hvert fall. Mm. Det er mange som choker under press. Mm. Hvordan er det med deg å liksom pushe den komfortzona der? Jeg tror det er viktig da, å tørre å liksom ta det steget ut og kjenne litt på det. Og det var vel litt det jeg følte på nå i Rosenborg, at jeg hadde det utrolig bra, og fotballen gikk veldig bra. Men det var komfortabelt å dra på trening, og du måtte liksom ikke alltid være på ditt beste da, for å være på laget. Mm. Og da er det veldig lett at man går inn i en sånn fase hvor du kanskje ikke utvikler deg så mye da, fordi du ikke alltid er skjerpet og alltid på topp. Sånn som man har i City da, så har du alltid spillere som er bedre, og du kan liksom se opp til og strekke deg etter når du er på trening da. Du må liksom være på tå hele veien. Hvor er det Julie er om 10 år? Nei, forhåpentligvis så har man jo vært med på en del da. Meritert? Ja, jeg håper det. Det er jo det som er målet. Det er jo derfor man driver med det her. Og hadde man trodd at du ikke klarte å liksom oppnå noe, så tror jeg ikke man hadde gøy det. For du offrer jo veldig mye. Mm. Og det er jo ja, mange valg man på en måte må ta, og ting man ikke kan være med på, da, som når du er fotballspiller. Og da er det jo med et ønske om å bli best, og være med på liksom de store tingene og konkurrere mot de beste. Da. Kan du jo se på meg at du har måttet offre en fest eller to, og kanskje en russetid. Og det er det jeg snakker om, da, for jeg hadde vært proff. Jeg hadde ikke vært med på russetid. Ja. Det er jo ikke sånn at du aldri kjenner på den, men så ville jeg heller aldri valgt bort fotballen. Da. Så jeg ønsker jo liksom å se hvor langt man kan komme, og så må man heller ta de mulighetene senere i livet. Så det er jo ikke det at du ikke får venner, men du får venner på andre arenaer. Da. Ja, også, jeg synes det er en fin ting som mange glemmer, det med at ja, du får jo masse nye venner. Mm. Altså, og garderobekultur, det er kanskje det jeg savner mest i livet mitt. Ass. Og da har vi kommet til crème de la crème. Du har sett meg så langt. Jeg vet ikke om du anser deg selv som en favoritt. Det er vel jeg som lever av fotballen her. Så. Ja, jeg er kontraktløs. Så vi får se om den kontraktløse kan ta den kontrakt. Satt det. Nei, jeg går defensivt. Midtstopperen. Det er dårlig, Emma. Ikke noe juks her nå, Sander. Jeg blir flau hvis du tar noe sånn Luka? Crazy guy. Yeah! What? Luka! Fuck! Jack. Nei! Yeah. Nei, jeg snakker deg i sekk. Ja. Jeg tror faktisk det er det du kan ta meg på. Jeg er så lite kreativ. Men du har jo de der konsolene på FIFA. Ja, du burde jo ha litt å velge i. Du har lyst på den der. Jeg har veldig lyst på den. Kom! Åh!
Det er marginalt. Det man ikke ser deg, det er den druluka på både Julie og kameramann. Ok, Julie, now or never. Hvis du skårer nå, så vinner du. Ok, klar? Jeg er født klar. Jeg er ikke klar, men jeg er klar. Du får den her. Nå har du skårt to halvveis, men begge to oser av finesse. Og en vesentlig mer kreativ fotballspiller enn det jeg er. Gratulerer. Bra jobba. Fy. Sett deg ren i, men det går bra. Ja, men herregud, det er ikke noe spill for galleri engang. Og nå er jeg helt sliten. Men jeg må spørre. På herre siden er det jo en hev av stjerner. Altså, er dere noen gang involvert med hverandre? Vi ser jo det kommer noen biler med svarte ruter inn i og ned, liksom. Men, har du punktert dekket til Håland noen gang? Eller en liten ripe lakken? Nei. For å sjekke hvordan du håndterer det. Deler dere samme liksom, fasiliteter når det kommer til både liksom, kantine, treningsområder? Vi har jo egen gym og egen fysio og sånn, så vi ser dem aldri gangen eller noe sånt. Så er, du føler ikke at du spiller i samme klubb som Håland, liksom? Sånn sett? Jo, det gjør jeg. Ja. Men ikke sånn at vi er ett. Vi er mer sånn klubbkamerater. Ja. Men før jeg slipper deg helt, Julie. Altså, det er mange unge der ute som er keen på å ende opp der hvor du er nå. Altså, har du tre gode tips til de unge lovene der ute? Jeg tror kanskje det første og viktigste jeg vil si er å beholde den gleden. Altså, ha det gøy med det du driver med. Og så tror jeg at man må trene mest. Hvis man skal bli best, så handler det egentlig bare om å legge ned mer treningstimer og gjøre ting som de andre ikke nødvendigvis gjør, da. Og så tror jeg også det er viktig å tørre å drømme stort. Den siste setningen der, skal tatuere på bicepsen også. Takk for at du stilte. Det har vært en glede, Julie. Det var veldig hyggelig å få være med. Jeg skal ikke holde deg med. Løp og skår mål og feire på. Vi snakkes, ha det bra. Jeg håper at dere har notert ned tipsa. Hun skal nemlig spille på den stadion her, Etihad, neste helg. Og før den tid så vil jeg veldig gjerne at dere legger en kommentar. For hvilken sko er det egentlig N'Golo Kanté foretrekker? Legg den i kommentarfeltet, og svarer du riktig, så kan du vinne et gavekort fra XXL og en goodiebag fra Adidas. Og hvis du ikke fikk nok av Manchester og alle de damene som herjer i denne byen, sjekk ut videoen jeg gjorde med Maria Thorisdottir. Og jeg vil bare si takk til alle dere som har fulgt med på serien. Jeg håper dere har lært noe, og ikke minst blitt inspirert til å trille kule av både Brian, Maria, Birger og ikke minst nå Julie. Om jeg blir proff? Tvilsomt. Men dere har tid på dere, så ønsker dere lykke til, og så ses vi på landslaget.